Murdrox! Denne videoen inneholder spoilers fra MGP Junior 2014, men hvem søren bryr seg? Vinneren av MGP Junior 2014, Mathea Marie, vant med sangen Hashtag Online. Sangen kan virke som en helt vanlig MGP Junior-sang, men det er en mørk og dyster sannhet bak Hashtag Online. En person som sto ganske nær familien til Mathea Marie, har turt å stå frem og fortelle hele sannheten bak Mathea Marie og Hashtag Online. Han snakker katsk, så vi er nødt til å oversette det han sier. Vedkommende ønsker å være anonym. Det startet en eller annen gang i oktober i fjor. Mathea Marie hadde blitt tvunget av moren til å ta sangtimer. Hallo! Så! Hvordan gikk det på din første time? Det var dritkjedelig! Kan du ikke høre på meg? Jeg vil ikke synge! Du liker å synge! Og du skal synge! Nå! Syng Mil etter mil! Hvorfor skal jeg synge en drittdårlig sang som Mil etter mil? Mil etter mil er et mesterverk! Syng Mil etter mil nå! Mil etter mil etter mil. Syng bedre! Etter mil etter mil etter mil. Moren til Mathea Marie, Jahn Teigen, har tidligere vært med på 16 bidrag i Melodi Grand Prix, og 4 av dem kom helt til finalen Eurovision Song Contest, men ingen av bidragene vant. Det virker som om Jahn Teigen vil at datteren skal gå i hennes fotspor. Kom inn litt, Mathea! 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 Din far og jeg har bestemt oss for at du skal være med på MGP Junior 2014. For det første, jeg vil ikke synge, jeg kan ikke synge, og jeg kommer aldri til å klare å lage en sang. Du vil synge. Du kan synge. Og jeg og din far skal lage sangen for deg. Jeg kommer aldri til å være med på MGP Junior. Og den sangen kommer sikkert til å være like dårlig som Mil etter mil! Hun er ganske dum. Og frekk. I kjeften. Ideen til sangen var fryktelig. Ok. Hva skal sangen handle om? Kjærlighet. Nei. Vi må ha noe moderne nå. Noe som ungdommer kan kjenne seg igjen i. Jeg har det! Mathea! Kom hit! Hva er det nå da? Gi meg mobilen din. Hva skal jeg ha med den? Bare gi meg mobilen, du! Ok. Men hva skal jeg ha med den? Bare gå ut, du! Men kan du ikke bare si jeg har det? Gå ut, Mathea! Men hvorfor kan du ikke si... Gå på rommet ditt, Mathea! Ok.
OK. Snapchat, Facebook, Vine, Twitter, Instagram? Hva søren er Instagram? Hashtag? Selfie? Skriv det ned! Kom hit, Mathea! Syng! Hashtag online mamma. Seriøst? Det er den beste sangen noensinne! Etter mil etter mil! Og den skal du synge nå! Jeg kommer aldri, aldri til å være med i MGP Junior. Plan B. Pappa? Hva skal du med det balltreet? Instagram! Gram! Instagram! Twitter! Twitter! Gram! Instagram! Twitter! Jeg er klar. I neste episode. Har ikke du vannet den kaktusen ganske lenge nå? Jo, men kaktuser de trenger jo ganske mye vann.